Ja, velkommen tilbake til Tromsø bibliotek, og her til Filmprat så skal vi snakke med regissør Ole Jæver om hans nye film Ellos Etno, La Elva Leve. Mitt navn er Karsten Meinik, jeg er redaktør for filmtidsskriftet Montasj. Takk til alle dere som har møtt opp for å høre denne samtalen, og alle dere som følger strømmen på nett. Ole, velkommen hit til Filmprat da, og gratulerer. Gito, tusen takk. Dette er jo en film som mange av oss har ventet lenge på. Vi har blitt enige om at vi både skal gå litt inn i selve verket, men også se litt på den reisen du har tatt som filmskaper frem til denne nye filmen. Så hvis vi kunne starte her, vi sitter jo nå i Tromsø bibliotek, og første gang jeg var på TIFF, så var dette den store kinosalen. Litt et palass å komme til. Det føles sånn fortsatt. Hva har Tromsø Filmfestival betydd for deg? Hvordan er det å være her nå, liksom? For deg som individ da? Ja, nei, det TIFF har betydd veldig, veldig mye. Siden vi sitter akkurat her nå, så husker jeg jo, tror det første minnet jeg har av liksom å se en film her på gamle Fokus Kino, var at jeg og faderen, vi sto i en sånn 100 meter lang kø for å se Veiviseren. Ja. Og det var en utrolig sterk og intens opplevelse for meg som 10-11-åring på den tiden. Og TIFF har jo betydd veldig mye. Jeg tror jeg var 16 år i 1993 da jeg begynte å gå på TIFF fast og årlig. Jeg tror det er bare kanskje tre festivaler siden da jeg har gått glipp av. Og jeg tror nok at jeg var jo, kom jo mer fra en sånn der en Hollywood-smak der jeg likte liksom Hollywood-filmer. Så kom jeg hit og så fikk jeg se helt andre typer filmer fra hele verden. Og det å kjenne liksom, hva skal jeg si, identifikasjon med andre karakterer fra helt andre verdensdeler, det tror jeg var veldig, veldig viktig for å skjønne på en måte hva film kunne gi da for meg som publikum. At man kunne man følte at verden kom mye nærmere på en måte gjennom filmene jeg så her. Og så og så var det jo, jeg husker jeg var så åpningen når Heftig og Begeistret hadde åpning på Fokus Kino. Ja. Og det var nok første gang jeg tenkte sånn, en gang håper jeg det kan bli, liksom, at det er min tur til å liksom presentere en film her. Så det er kanskje mange unge filmskapere drømmer om å vinne en Oscar. Jeg drømte om å åpne filmfestivalen i Tromsø. Ja, og Knut Erik Jensen har jo åpnet filmfestivalen i Tromsø mer enn en gang, og nå har jo du også åpnet filmfestivalen i Tromsø mer enn en gang, så da, dette, er en, sånn, dette må vi følge litt med på. Og i denne nye filmen da, for å spole til mandag kveld, stor premiere, vi møter hovedkarakteren din, Esther Isaksen, og får være med på hennes identitetsreise, i hvert fall sånn som jeg opplever filmen. Den er jo selvfølgelig allerede veldig mye omtalt som en film som forteller om den tiden rundt Alta-aksjonen, og skjebnene tilknyttet det som også er en viktig hendelse i nyere norsk historie, og ikke minst samisk historie. Så du har jo snakket litt om det allerede, men ta oss litt tilbake til det valget om å på en måte skrive denne fortellingen, gå inn i denne materien. Altså, hva var det som gjorde at du følte at du var kommet til den historien på en måte, i ditt filmskaperliv? Ja, jeg tror at jeg liket med veldig mange fra liksom, majoritetsbefolkningen i Norge tenkte om Alta-saken. At de bildene jeg fikk var jo liksom lenkegjengen i Stilla, La elva leve rope, og at det handlet om kampen for spesielt laksefiske i elva. Og faren min var jo med i folkeaksjonen. Vi bodde i Alta når aksjonene pågikk. Jeg var alt for liten da, til å huske noen ting fra det, men jeg følte likevel at det var en del av min oppvekst gjennom disse klistremerkene og bøttene som liksom lå rundt i skapene i stua og sånt, og bilder og bøker og sånt. Når jeg liksom bestemte meg for å gjøre noe på Alta-saken, så var det jo egentlig kanskje først og fremst på grunn av den der kollektive mobiliseringen og solidaritetstanken, som jo var veldig sånn en del av den tidsånden generelt på den tida, men som kom kanskje sterkest til uttrykk i Norge gjennom Alta-saken. Den viljen til å virkelig offre noe for en sak, at det varte så lenge, at det var så tverrpolitisk. Så den der kollektive mobiliseringen, jeg tenkte at der har vi noe liksom å kanskje lære litt av, eller bli inspirert av i dag, hvor vi er veldig sånn, vi har en veldig sånn individuell måte å engasjere oss på, som jo også er viktig, men det der at det nok blir liksom litt større enn deg selv, på en måte. Men når jeg begynte å dykke inn i å gjøre research og lese meg opp, og ikke minst snakke med tidsvitner og de som var involvert, så ble jeg så utrolig sterkt grepet av hvor viktig Alta-saken var i samisk kontekst, på en måte. Kampen for samiske rettigheter, og ikke minst den helt enormt brutale fornorskningsprosessen som hadde vært i flere hundre år før det, med diskriminering, stigmatisering, ingen anerkjennelse og rettigheter til det samiske folk. Og da kjente jeg veldig at jeg kan ikke fortelle en film om Alta-saken uten å ta tak i det. Mm.
Ja, og jeg tenker jo også på deg som filmskaper som en kunstner med, og en forteller med vilje til både på en måte å gå innover. Altså, de har vært veldig sånn selvrefleksive, i hvert fall mot naturen og, og fra balkongen, da, de to siste kinofilmene. Og der, der opplever jeg jo at det finnes en eller annen form for identifikasjon hos publikum i det at du går så individuelt til verks, da, eller liksom ser så veldig på å se på deg selv, og se på deg i rollen din i samfunnet, i familien din, på balkongen din, og så videre, forhold til verden. Og så når man ser denne nye filmen din, så tror jeg at, i hvert fall jeg også tenkte det før jeg så den, at dette er en stor film fordi man, man leser to setninger, at den handler om alle disse hendelsene, altså sånn. Og så når vi er inne i filmen, så er vi jo veldig nært på Esther og følger hennes individuelle reise. Og jeg synes jo, dette er jo en film om et menneske som også lærer noe om hva hun må stå for. Ikke bare utad i en sak som utspiller, men også for seg som menneske da. Mm. Som igjen ender opp på at vi får den samme effekten. Så det er jo et mønster litt, i hvert fall synes jeg, i hvordan du har liksom jobbet med et ulik tematikk som filmskaper da. Mm. Var dette, kom hennes karakter helt fra starten inn i en skriveprosess, eller var det mye annet du måtte på en måte jobbe deg gjennom nå som manusforfatter, tenker jeg da, før du begynte å skjønne at okay, det blir jo faktisk veldig tett på hennes perspektiv hele tiden? Ja, det kommer liksom kanskje litt an på, og selvfølgelig som kunstner så er det jo ditt perspektiv på en måte, og din måte å tenke på som fører deg liksom inn i historien, som altså, leder deg til det du synes er interessant da, på en måte, eller hva er det som treffer meg? Og har jo brukt å si, man får jo ofte spørsmålet liksom, hva er det du liksom interessert, eller hvorfor lager du filmer, hva er det filmene dine handler om? Og jeg bruker liksom å svare at jeg prøver å forstå hva det innebærer å være menneske. Og om jeg tar tak i egne erfaringer eller ser på andre forhold, så er det liksom det som er i kjernen der. Og jeg opplevde også at når jeg leste alt som fantes av bøker og så i arkivmateriale om Alta-saken, så følte jeg at det var det som det var veldig mye sånn objektiv fremstilling av sakens faktiske forhold på en måte, og jeg savnet å skjønne, men hvordan var det å være en ung same på den tiden, og oppleve hva Alta-saken rev opp i av indre konflikter og ytre konflikter, og hvordan var det å stå i det og kjenne liksom på liksom, det indre liksom, bankende hjertet da, og det motet som måtte til for å liksom, komme ut av sånn som Esther i filmen gjør. Så det handler jo kanskje bare om at det er det som jeg som menneske blir engasjert av, og det er det som liksom, da kjenner jeg liksom at det begynner å banke i hjertet når jeg tenker på hvordan var det å være menneske oppi det her. Og så prøver jeg liksom bare å følge. Og Esther kom veldig tidlig, sommeren 2018 var vel der liksom jeg kom på, da jeg fortalte Maria Ekerhod, min produsent, om at jeg tror jeg har lyst til å gjøre noe på Alta-saken. Jeg bruker ofte å ringe til henne og si når jeg har nye ideer, og ofte er jeg sånn, veldig streng. Og jeg hører bare sånn stille i telefonen. Det var en dårlig idé. Men når jeg fortalte om det her, så var jeg sånn, ja, det skal du gjøre. Og da var det ganske tidlig, egentlig, så ble jeg veldig inspirert av Synnøve Persen og Jorunn Eikjok, som var to av de sultestreikerne, og kjente liksom at der finnes det noe kraft. Og da tenkte jeg vil at det skal være en ung samisk kvinne som er hovedperson som vi skal liksom bli med inn i historien gjennom da. Og så er det jo det, du nevner det jo selv, altså jeg tenker jo at det er veldig interessant det forholdet mellom en slags sånn objektivt ansvar når det er en såkalt sann historie eller basert på sanne hendelser versus det å ta i bruk hva fiksjonen kan gi oss, at den frigjør oss til å se på et menneske som likevel da egentlig bare eksisterer i filmen. Men menneskeliggjøres det nok, så blir jo fiksjonen veldig identifiserbar, ikke sant? Mm. Var det hele tiden sånn at du kjente på at du skulle skrive en fiksjonell hovedkarakter som var i denne saken? Eller vurderte du da, en av de du nevner nå, altså vurderte du å skrive en mer biografisk på en måte fortelling? Var det, kan du si litt om det valget der? Ja, jeg tror ganske tidlig at jeg skjønte at jeg ikke kunne portrettere de menneskene som det handlet om. Fordi at det da ville bli en fortelling om et portrett av et menneske som finnes, og alt det som på en måte kommer med av, hva skal jeg si, sånn diskurser rundt det da, på en måte, ligner det på den personen, også hvis jeg skulle ha med flere av de virkelige karakterene, så ville kanskje noen følt at deres liksom, mor eller far var utelatt fra historien, eller hadde fått en mindre viktig rolle, eller ikke kjente seg igjen i det. Mm. Og her er tematikken, den er så viktig og så sterk, og for å unngå det, så liksom, skjønte jeg at jeg kan ikke gå inn i det og begynne med det. Og det er jo, når man ser tilbake på det 40 år senere, så ser man jo, da skjønte man jo ikke hvor viktig Alta-saken kom til å bli. Den samiske oppblomstringen og
identitetsopprøret liksom, og alt som har kommet av positive ting ut av det, det visste man jo ikke da. Men nå vet vi at det var en kjernehistorie i Alta-saken. Så Ester, som hovedkarakteren i filmen, visste jo ikke da hvor viktig dette ble for mange flere enn bare hun da. På en måte. Og så må jeg bare trekke inn et element her. For jeg opplevde, nå har vi jo hatt en samtale i den norske offentligheten, som jeg tror er veldig nødvendig å ha, om en form for rasisme som inntreffer så selvfølgelig og ubevisst nesten, eller, og som treffer så hardt, og som når den kommer opp i samtaler, liksom vekker noen veldig sånn såre, tror jeg, følelser i et Norge som liker å se på seg selv som et veldig aksepterende samfunn, særlig anno 2023 da, så har man noen sorte kapitler og så videre. Og jeg synes egentlig at også rasisme som et fenomen kommer veldig sterkt frem i filmen din. Jeg hadde jo selvfølgelig forberedt meg på sakskomplekset og hva den handler om historisk, ikke sant, og karakterens reise. Men noen av de veldig små opplevelsene hun har av å godta ting, og liksom bare tilpasse seg, det synes jeg blir veldig gripende skildret i filmen. Også fordi du som filmskaper er så tålmodig med at små scener på lærerværelse, elever i klasserommet, hun vet, men hun kan ikke. Altså sånn, det er så lett å ende opp med å lage en film som dette, som er mye strammere i fisken og kommer seg og går til politiaksjonen og liksom det filmatiske. Men egentlig så synes jeg kanskje filmen er på sitt absolutt sterkeste når du menneskeliggjør det helt ned til sånne øyeblikk vi alle kjenner igjen. Og så vet vi jo at dette var jo ikke bare da, og det er jo fryktelig det som skjer i filmen og i forhold til hennes samiske bakgrunn. Men vi er jo et helt land som er fylt av mennesker som kan ha denne typen opplevelser, og det gjør også filmen veldig sånn allmenngyldig på det da. Det var ikke helt et spørsmål, men jeg vil bare berømme deg for at du tar deg tid til det. Altså, hvordan kjenner du på den balansen med at liksom, egentlig også filmen handler om veldig mye annet enn Alta-saken da? Ja, men det er jo det som på en måte er fortellingen om Alta-saken, at den handler om veldig mye annet. At det er veldig komplekst, og det er veldig rikt, og spør du 1000 mennesker hva Alta-saken handler om, så får du 1000 ulike svar. Og så har jo jeg lyttet til veldig mange mennesker som har fortalt meg om Alta-sakens betydning, og da får man jo også disse her historiene, sånn som en som jeg fortalte om på åpningen av Hans Sjøsammen, som jeg møtte da jeg var på befaring for å finne et sted å filme familien sitt hus da. I Porsangerfjorden? Ja. Og hvor vi bare kommer i snakk, og når jeg forteller om filmen, så begynner han, og jeg sier noen ting på samisk til han, og da åpner han seg og forteller at jeg har ikke hatt kofta på meg på 50 år, for jeg ble så mobba for den på barneskolen. Og det er veldig vondt å høre, og jeg synes du sa veldig mange fine ting, så jeg skal ikke liksom gjenta det samme som du sa. Du sa det så klokt, og bedre enn jeg sikkert får formulert, men jeg vet, jeg har ikke sett dette, men noen fortalte meg at det var en sånn karikatur i en eller annen avis mens Alta-saken pågikk. Og det var da en krokodille som var tegnet, hvor på den ene siden av krokodilla så var det den amerikanske urbefolkningen i reservat. Og en sånn tåre som rant fra krokodilla ned sånn. Og på den andre siden så var det sama med lavua. Og der var det en sånn, en sånn øyelapp foran. Og det tror jeg liksom kanskje er litt det du går inne på, litt med det norske, at det er veldig vondt å vedkjenne seg hva den norske stat og majoritetsbefolkning som vi er en del av har utsatt sammen for. Så vi kan engasjere oss veldig sterkt for amerikansk urbefolkning eller for saker som er litt lengre fra oss. Men det er veldig vondt å erkjenne hva liksom vi som majoritetsbefolkning da, på en måte, har utsatt vårt urfolk for. Og kanskje vi som lever i dag er jo ikke på en måte ansvarlige for den politikken som blir ført på starten av 1900-tallet helt frem til langt ut på 60-tallet med fornorskning. Men det er jo bare vi som lever i dag som kan ta det ansvaret, eller liksom, som kan gjøre noe med det. Hver dag er alltid en mulighet til å gjøre noe med det, i hvordan man ter seg, i hva man formidler, og i hvilke filmer man anbefaler noen. Og jeg liker jo tanken på at nå som denne filmen er sluppet fri da. Den har møtt publikum her, den skal ha norsk premiere 3. februar, er det ikke det? Ja. Den skal vises på Filmfestivalen i Göteborg, sikkert mange andre festivaler rundt omkring i verden, og da tenker jeg også at her har man et tilfelle hvor en film kan formidle nettopp det komplekse gjennom et menneske som går gjennom en sånn dannelsesreise, og den coming of age, liksom, formen for en fortelling, den har jo en sånn universalitet ved seg også, som gjør at man kan feste på, nesten som en sånn trojansk hest, sende tematikk inn i et publikum som kjenner seg igjen. Altså jeg tenker liksom at jeg tror og håper at denne filmen kommer til å treffe veldig mange, og også uten å vite om, eller kjenne til, eller har nærhet til tematikken. Men den nærheten til tematikken her i Tromsø da, med et publikum som også
fyller rommet med veldig sterke forventninger til at denne filmen, for det jo gjort så lite på film om andre ting enn middelklassen i Oslo, tross alt, og jeg synes det litt sånn, det jo sant, og for hver eneste film som utvider hva vi lager film om, så føler jeg det skjer noe. Da, du har jo snakket mye om at det veide jo litt på skuldrene dine å lage denne filmen og prøve å få fanget så mye som mulig inn i den. Jeg kom i prat med noen på premierefesten her som var veldig glad i hvor godt filmen var laget og veldig imponert over det, men som også erkjente ut fra sin egen samiske bakgrunn da, at det var veldig mye som var savnet og veldig mye det også skulle vært plass til. Og det jo helt sikkert veldig mange ulike blikk som går til å se på denne filmen. Hvordan har liksom responsen vært, og hvordan tenker du rundt de som selv ikke med denne filmen føler at de kanskje får hele fortellingen fortalt da? Ja, det tenker jeg kanskje handler mest om at det for få samiske historier og fortellinger som kommer frem, og at når det kommer en film så skal den liksom representere hele den samiske befolkningen. Den her forteller jo på en måte en veldig spesifikk historie og tar veldig mye spesielt tak i den sjøsamiske befolkningen sin historie. Mm. Selv om vi også har karakterer som er rammet av, eller som er reindriftssamer på en måte, og rammet av de arealkonfliktene som er der. Så jeg forstår det veldig godt, at, men nå vet jeg jo at det er veldig mange samiske filmer og tv-serier på vei, så forhåpentligvis så blir samiske filmskapere også litt sånn frigjort fra det, nettopp det ansvaret at man må føle at man må liksom lage noe som på en måte kan representere alle. For det er jo det man som norsk filmskaper, så tenker man jo aldri på det. Man forteller jo bare historien sin akkurat fra der hvor man står også, som selvfølgelighet. Så forhåpentligvis vil jo liksom mangfoldet av filmer som kommer gjøre at man ikke liksom trenger at man kanskje ikke savner det like stor grad hvis man ikke føler at akkurat mitt perspektiv eller akkurat min historie omhandler. Ja, og for de som ikke vet det, så er det jo en kjempeaktivitet nå, særlig sånn Internasjonal Samisk Filminstitutt, det er en deal med Netflix, det er ting som er i gang, så det blir jo utrolig spennende å følge i årene. Det ble nevnt på premieren også. Men jeg husker jo til og med da, husker den kortfilmen til Maria Valnango, tror jeg den heter, nå husker jeg ikke titlen på den, handler om bare noen ungdommer som henger rundt i veikanten og er liksom bare ungdommer. Nå tenker jeg også at det er så utrolig fint når ikke de forventningene hviler så mye at hver eneste film skal ta opp en stor og viktig tematikk, men at man bare kan se på mennesker som bare lever livene sine. Og det valget du har gjort her er jo egentlig også det. Mm. Fordi karakteren Esther er jo i veldig stor del av filmen opptatt av å få et lite liv på bena. Mm. Ja, er det bare et vikariat du har? Ja, men du får kanskje gjøre fast jobb etter hvert på skolen. Altså sånn, det er like viktig også der hvor det skjer i filmen da. Mm. Vi må snakke litt om hovedrolleinnehaveren din, føler jeg, som også er en uttalt fan av filmen. og hun er jo en oppdagelse. Når skjønte du at det ble henne som skulle spille... Altså Ella, som skal spille hovedrollen. Ja, nei, som sagt, det var liksom sommeren 2018, var det vel at jeg kom på denne ideen, og ganske fort skjønte at det skulle være en ung samisk kvinne som hovedkarakter, og det er veldig mye dyktige unge samiske skuespillere, og mange av de som ikke jeg kjente til akkurat da, men som jeg har jo møtt etter hvert når vi hadde audition og sånt. Men den høsten der, så satt jo jeg og familien min og så på Stjernekamp. Hvor, som så mange andre. Ja, og der var jo Ella, og det var bare sånn hennes liksom, karisma og utstråling, det at hun hadde sånn enorm styrke i sin personlighet, men samtidig hadde det her en følsomme og sårbare i seg. Der følte jeg liksom at det var på en måte kjernen i det jeg trengte i hennes karakter i seg da, å gå fra det her veldig beskjedende, tilbakeholdte, men liksom at denne styrken hun skulle liksom vokse frem i løpet av filmen. Så da ventet jeg til Stjernekamp over og liksom tenkte at nå har roen senket seg, nå kan jeg kanskje ringe henne. Så da ringte jeg, og da var hun sikkert veldig opptatt, så hun sa sånn, jeg sa hei, det er en Ole Jæver som ringer. Ja, hvor du ringer fra, for du var sikkert som vant at det var sånn presse eller, ja. Eller telefonsalg. Så, nei, jeg ringer fra Nesodden. Ja, men så møttes vi oss, så ble jeg veldig glad i det perspektivet jeg hadde valgt, og så begynte samarbeidet. Du var jo stjerne selv i dine to forrige filmer. Er du uvant å ikke se deg selv på lærretter? Hvordan var det? Nei, egentlig det er veldig befriende. Her var det var så... Det var så utrolig stort ansvar å bære på en måte å skulle være regissør, så det var ikke liksom sjans til at min stemme finnes inni der et sted. I sånne der, man gjør sånne opptak hvor man liksom legger lydene til alle statistene som er i bakgrunnen. Og da var jeg inne liksom, på mikrofonen og hadde noen sånne små replikker i stilla på den store scenen. Det er godt å vite at du har sneket deg inn der. Da. Og jeg vet ikke med dere som sitter her eller dere som følger med, men jeg har i hvert fall hatt gleden av å følge din filmografi helt fra kortfilmene av. Og du gikk jo 2 år på Nordland Kunst- og Filmskole i Kabelvåg.
Det gjorde jeg også, og det husker jeg veldig godt at du var liksom en av de stjernene som liksom hadde gått der, som hadde laget kortfilm, som hadde kommet på festivaler, og du og Guro Brusgaard. Mm. Og det ble jo nevnt også på premieren at du pleide å stille med et sånt prosjekt Play, som du gjorde med Marte Wold, som nå jo fotograf og filmskaper selv, hvor du har laget veldig mange filmer som ble vist på TIFF. Så du den som har vist flest filmer noensinne på TIFF, og den rekorden blir vanskelig å slå. Men fra sommerhuset, fjellet, mot naturen, fra balkongen, La Elva Leve, så opplever jeg jo liksom at vi må snakke litt om deg som liksom visuell filmskaper også, da, synes jeg. I hvert fall når vi snakker med utgangspunkt i et publikum som er veldig interessert i film, på montage, vårt tidsskrift, så vet jeg også at mange er opptatt av det. Og det er veldig sånn beundringsverdig å se hvor ulike filmer du egentlig har laget, parallelt med at du klarer å opprettholde en veldig sånn klar visuell stemme også. Da. Ikke bare i hva du velger av tematikk og hvordan du skriver filmene. Og her i denne filmen så har du samarbeidet med en fotograf som heter Marius Matsov Gulbrandsen, som mange av oss har vært veldig imponert over når han har vært fotograf på andre filmer. Og kollegaen meg var jo bare sånn, er det en skutt på analog film? Den ser så den teksturen og hele den periodeskildringen også i selve foto. Da. Det er veldig vakkert arbeid. Og veldig sånn, vi snakket jo litt om skuespillere, men sånn, nærheten mellom et ansikt og et kamera, den relasjonen. Så du nevnte ham også på premieren. Kunne du si litt om akkurat det, betydningen av her i en film hvor det er mer en klassisk fiksjonsfortelling, da, å ha med seg en fotograf som akkurat han på dette prosjektet? Ja. Nei, altså jeg har jo jobbet fast med Øystein Mamen som fotograf på mine tidligere filmer, og han kunne av familiære årsaker ikke være med denne gangen, og da var jeg jo først livredd, for jeg tenkte jo at hva er min visuelle stil uten Øystein? Så da var det skummelt, men da snakket jeg med en del andre fotografer som jeg så veldig opp til og syntes hadde gjort fine ting før, og hadde sånne Zoom-møter med dem, og da jeg snakket med Marius, så han klarte nesten ikke å si noe, for han var så emosjonelt berørt, og da selvfølgelig ble jeg veldig... hva skal jeg si, betatt av han og av det da, at han levde seg sånn inn i det. Og det tror jeg nok at hans liksom, tilstedeværelse som menneske har hatt veldig mye å si for vår visuelle tilnærming. Han er veldig opptatt av mennesker, han er en veldig lyttende, lydhør, omsorgsfull person, og det føler man liksom også ser det, og tillit, det er et sånt ord som setter veldig, veldig, veldig høyt, både selvfølgelig i livet, men også når man jobber med et sånt kollektivt samproduksjon som film er, så må man ha tillit. Og for at Ella, for de som har sett filmen, så ser man at Ella, hun, altså nesten bokstavelig talt, vrenger og sjæler seg i den filmen. Det kan ikke hun gjøre uten å være trygg på de som er rundt, og ikke minst at den som er oppe i ansiktet hennes med det her store, svarte instrumentet, er en person som har kjærlighet og tar imot de følelsene. Så det er kanskje liksom Marius sin sterkeste kvalitet, at han er et gjennomført, snilt og trygt og godt menneske. Og så snakket vi veldig mye om at vi ville at jeg synes veldig mange filmer som behandler historiske begivenheter, særlig kanskje sånn krigsfilmer og sånt, fortelles litt sånn fra et sånt nåtidsprisme, at man bruker dagens virkemidler og grep og visuelle grep og sånt til å se tilbake på noe. Jeg ville at filmen skulle føles som den kommer fra 1979, at vi liksom går tilbake og er til stede i det som en film fra 1979 ville bli laget. Altså, om 200 år så ville man ikke tenke på om filmen er skutt i 2023 eller i 1979. Det ville vært så lenge siden uansett. Men at den føles som, den her må jo være fra 1979, og det ser man jo selvfølgelig på fargene, man ser det på teksturen i bildene og sånt. Det var liksom vårt mål da, å være med liksom jorda til stede, nærværende, ta oss tid, puste med karakterene. Så det at du, noen opplevde det som om det var liksom skutt analogt på film, vi gjorde ikke det, vi hadde det skjøyte på video, men det var tilnærmingen vår var at det skulle føles som film og nærværende, og at teksturen skulle liksom kjennes da, på en måte, i bildene. Mm. Og jeg synes også at hvordan dere da har satt hele filmen sammen i et klippespråk også, da, hvor det er mange. Det er noen perspektiver som kunne vært inkludert, ikke sant, når det blir et storslått på en måte øyeblikk, får vi si da, når politiet og aksjonistene kommer, når det er liksom den episke hendelsen på en måte inntreffer, så er vi jo så vant med at man kommer opp i et totalbild og får se liksom det episke landskapet igjen sånn. Men fordi du har valgt så innmari hennes perspektiv, så blir jo kameraet værende, og det er ingen elegante klipp opp til et eller annet, og så bruser de i orkestret. Altså, du er jo virkelig standhaftig på å holde på det perspektivet, da, som gjør at du får ikke tatt det der store totalbildet, men du får på en måte holdt den konsentrasjonen vår ved Ester og hennes opplevelse intakt. Da. Frister det litt
når man lager en film som dette og, ja, men skal vi bare gjøre en liten sånn, skal vi dra til litt ekstra? Altså, det er imponerende, men var du selv liksom i tvil noen gang om du kunne holde så fast på å bare være nede på bakken hele tiden? Jeg tror det, selv om dette er den filmen jeg har laget med desidert størst budsjett, så er det også den filmen hvor jeg har merket begrensningen i budsjettet også sterkest, fordi at det er jo noen veldig, veldig store scener der. Jeg tror nettopp det at de valgte å fortelle historien gjennom et menneske var det som gjorde det mulig for oss å lage, hva skal jeg si da, en helhetlig visionær fortelling der på en måte. Fordi at vi kan alltid bare hvile i ho. Men når man sånn som det kanskje det kommer enda mer til uttrykk imot naturen, så handler det jo på en måte både for å kunne liksom behandle det å være et menneske, så må man som publikummer både være til stede og nært og inn i det mennesket, men av og til må man trekke seg litt ut og bare liksom se hva er det her mennesket liksom inngår i, hvordan er omgivelsene rundt. Så det er nok et par ganger kan jeg liksom innrømme nå da at jeg liksom hadde tenkt å kanskje liksom gå litt videre. Men jeg savnet det ikke noe særlig når vi begynte å klippe, for da ble det enda mer tydelig at det sammen med henne, vi vil se hvordan dette her, hvordan ser det ut liksom inne i folkemengden på en måte, når du sitter i stille på slutten. Men det var mest i Oslo, jeg vet at i Oslo så hadde jeg liksom lyst til å ha et sånn stort bilde bare for å vise, for det var jo sånn 500-600 mennesker sant, på Eidsvoll plass. Ja. Så i den scenen hvor hun blir, liksom, skal dra til sykehuset, så skulle hun liksom gå opp der på den, hva heter den der, den bakken, løvebakken. Løvebakken, ja. Og se ned, det hadde vi ikke råd til. Skjønner. Ja, jeg registrerte jo at det var ved Stortinget, så jeg kjøpte det, jeg trengte ikke. Men ja, du har rett, så det blir jo på en måte da. Men jeg tenker den intimiteten da, filmen i sin helhet, uansett holder så fast ved, den er jo opprettholdt på en god måte. Ja, da, så det er ikke sånn at man... Jeg står for det vi har gjort. Ja. Og så har du noen sånne pillow shots da, som filmvitere har kalt det. Det var Ozu særlig som ble kjent for det. Sånne bilder mellom scener hvor man bare hviler i en tom gate i hans filmer, ofte sånn ut av vinduet. De sitter lavt i rommet rundt omkring Tokyo Story, Late Spring og sånn. Og her har du jo noen, det er jo de eneste tilfellene i filmen hvor vi liksom litt ikke ser ting fra Esters perspektiv, men vi inngår i en sånn form for ja, noen natur, altså vi ser elven som renner, og vi vet jo, fordi vi vet hva filmen skal handle om, så vet vi også betydningen av en natur som skal også holdes ved like. Og du har vært veldig nært naturen, mot naturen, tidligere i filmene dine, fjellet, altså sånn. Hvordan var ditt forhold til å liksom inkludere landskapet som en slags karakter? For det er jo et veldig sånn mellommenneskelig drama egentlig i filmen, så det er ikke så mange anledninger du har til å liksom heller bruke naturpoesien da, når du har valgt det, men den er der litt... Ja, nei, den er jo det. Altså, det er jo også nødvendig når man er så tett på et menneske hele tiden, så trenger også publikum å få... Altså, Ella er jo en helt fantastisk skuespiller, liksom, og jeg opplever selv liksom, at jeg ble utrolig beveget når jeg satt og så i monitoren, bare ser liksom, på hvordan hun liksom, bare har så tilgang på og lar de her følelsene i seg utspille seg, også ofte bare veldig sånn, subtilt da. Men du kjenner på en måte, kjenner nerven og pusten hennes gjennom hele filmen. Vi trenger også å komme oss litt bort og puste, og liksom, at du ikke, vi må puste litt og hvile liksom, som du sier da, på en pute da. Men naturen er jeg jo veldig opptatt av, fordi at jeg føler at hun sliter jo med det å ikke, i hvert fall i starten av filmen, ikke tørre å stå for den og er, eller være seg selv da. Som jo er en sånn kulturell på en måte, betingelse, at hun i det sosiale livet kan jo ikke være seg selv. Og det som er grunnen til at jeg er så opptatt av naturen, er at naturen tar imot deg, uansett hvem du er, så tar naturen imot deg. Der kan du være 100% deg selv. Så når hun på en måte tar kanskje liksom det endelige siste valget om å gå inn liksom, og begynne hennes liksom, samiske identitetsoppvåkningsprosess, så går hun til elva og kjenner liksom hvordan den gir henne styrke og kraft og rir jo på en måte, her kan jeg kjenne på hvem jeg egentlig er. Så, ja. Det er en veldig sterk film her, også om aktivisme, og om å bli aktivist, også uavhengig av denne saken, da, så føler jeg jo denne fortellingen har noe til felles med en annen veldig stor film som har gått på kino i vinter. Jeg vet ikke med dere, men Avatar 2 The Way of Water handler jo også om det. Og jeg har to andre eksempler også fra 2022, og jeg tror jeg kunne nesten ikke tro det. I morges da, her på festivalen, så jeg How to Blow Up a Pipeline, som er i TIFF-programmet i år, en kanadisk film, tror jeg, om aktivisme og aksjoner. Og jeg tenkte, som et siste fra meg spørsmål, så tenkte jeg også sjekke om noen av dere hadde noen spørsmål før vi avslutter.
anno 2023, og det vi ser av aktivisme, og Ella jo også aktivist selv, det jo en film om henne som har vært vist på TV i vinter, og filmen som en slags form for sånn refleksjon av tiden vi lever i, da. Selv om du har laget den som om den ble laget i 1979 og sånn. Hva tenker du selv rundt det? Er det noe du føler på selv? Har du fått en sterkere følelse av aktivisme av å lage akkurat denne filmen? Ja, jeg har kjent at jeg har blitt mer engasjert, kanskje spesielt i det som handler om identitetstematikk. Ja, jeg synes det var interessant. Det var et sånt debattenprogram som var på debatten. for jul tror jeg det var med Fredrik Bellona og noen av disse Extinction Rebellion og sånt. Og det var etter de hadde kastet maling på Vigelands-statuen. Og hvor de litt eldre aktivisterne følte liksom hadde litt sånn fordømmet den aksjonsformen, men hvor man mer må liksom se på at, hva er dette et uttrykk for? Det er en generasjon som roper om liksom, stopp, vi må gjøre noen ting. Så jeg tenker jo at aktivisme og sivil ulydighet, som jo er aksjonsformen i filmen, det er en måte å kommunisere med demokratiet og makten på, og det er ikke alltid at politikerne tar de rette beslutningene, og da er det vår måte å si frem at dette ikke er bra. Og det som jeg tenker vi også kan bli inspirert fra Alta-saken, er jo... herregud, det mistet jeg, tror jeg. I forhold til aktivisme i dag? ja. Nei, du må stille meg et nytt spørsmål. Ja, det kan jeg. Men vet du hva? Det var en i publikum som kom opp med et spørsmål før vi begynte, så jeg kan ta det, fordi på slutten av filmen så kommer det jo noen kort... Altså, det er jo litt informasjon. Men det er jo veldig mye man ikke også får svar på, da. Man kan selvfølgelig lete opp informasjon selv, og det er jo en liten balanse du sikkert kjenner på. Hvor mye informasjon om Alta-saken skal filmen fortelle, og hva har du valgt å sette på rulleteksten der etterpå? Hadde du noen skisser hvor det var sånn tre store tekstplakater med masse info, så ble det kortet ned, og så kan du si litt om hva du valgte, at ok, denne filmen skal si at det var akkurat sånn, og resten får folk finne ut. Eller så, hvordan tar du den balansen? Ja, nei, det var veldig mange diskusjoner rundt det når vi klippet filmen. Skal man liksom si at det er 1979, for eksempel? Skal man si at demningen ble bygd? Og jeg opplever at veldig mye av det, når filmen går i svart, hva slags følelse skal du sitte igjen med? Og vi hadde en versjon av filmen hvor det var litt sånn arkivmateriale på slutten, og det sto noen sånn tekstplakater om hva som var. Og så hadde vi sånn spørreskjema til publikum da. Liksom, blant annet, hvor engasjert ble du av filmen? Og så hadde vi da den versjonen vi endte opp med, hvor vi hadde det samme da, hvor det bare går i svart, og så er det ikke noe informasjon. Og da svarte folk at de ble mer engasjert av den versjonen som ikke sa noe etterpå om hva utfallet ble. Og det tror jeg handler om at man sitter igjen med følelsen som Esther har båret på i filmen. Og så kan man jo gå hjem og sjekke, google på en måte hva var utfallet og sånt, og engasjere seg i saken. Så jeg ville liksom ikke lukke det for mye. Jeg ville at det skulle være åpent, og nettopp fordi at når vi spilte inn filmen, at det opplevdes så utrolig mye som en samtidsfortelling, så ville ikke jeg si liksom, nei, men det her skjedde i 1979, så det trenger vi ikke tenke noe mer på. Jeg ville at det skulle føles nært, og at det er liksom nu. Er det du har lest da om Alta-saken, er det noen bøker eller noen kilder som du ville tenke at du kunne anbefalt filmens publikum da? Hvis de skulle, for Google er jo en ting, men noe annet er jo virkelig gå på biblioteket her hvor vi er. Altså, hva var det beste du på en måte leste hvor du tenkte, wow, nå skjønte jeg noen av sammenhengene? Ja, det er kanskje to bøker jeg kan trekke frem. Det ene er Magnar Mikkelsen sin, som heter Elva skal leve, som egentlig er bare mennesker som var med på aksjonene, som forteller umiddelbart akkurat da, så det er veldig sånn, du fanger tidsånden veldig i det. Der står det navnet til alle, så står det på en måte hva de har uttalt mens saken pågår. Magnar Mikkelsen, og så er det også Lars Martin Hjorthold sin, som heter Alta, en sånn kampen, jeg husker ikke, et eller annet kampen for, men Lars Martin Hjorthold i alle fall. Google man, og så finner man bort. Ja, kraftkampen som utfordrer statens makt eller noe sånt, ja. Takk. Den tar for seg hele sakskomplekset på en veldig, det er en page-turner, selv om den var en sånn objektiv på en måte, fortelling, så går den også veldig inn, og jeg leste den liksom sånn, jeg klarte ikke å legge den fra meg. Så det var den første boka jeg leste, så den vil jeg virkelig anbefale også. Spennende. Altså, vi kunne jo fortsatt lenge, jeg kommer jo på flere ting å spørre om, men jeg tenkte vi har et fint publikum her i dag. Hvis det er noen som kjenner at de gjerne kunne tenke seg å stille Ole et spørsmål nå som vi har ham her, så er det åpning for det, og så kan jeg gjenta det for å få det med på opptaket, hvis det er noen som har noe. Nå kommer jeg på det her, ikke, det er
hodet mitt sa klikk I sted, og det var... så hadde klikk igjen. Nei. Jo, ja, nei, det var det at vi, jeg føler liksom at vi I dag, så veldig sånn at vi heier på ungdommen, at ungdommen skal ta liksom ansvar for å si fra og engasjere seg og demonstrere. Det som jo var så fantastisk med Alta-saken var at det var fra 16 år opp til 80 år, ikke sant? Det var I alle aldre engasjerte seg I saken. Mm. Det tenker jeg at vi kan liksom, det ikke for sent å engasjere seg selv om man har bikket 40. så det tenker vi kan bli inspirert av. Absolutt, bra. Ja, hvis ikke det noen umiddelbare spørsmål, Ole kommer jo til å fortsette å være her på festivalen underveis I uken, og I anledning kinopremieren så blir det sikkert enda mer presse og snakk om dette. Jeg vil også trekke fram da, at litt sånn stafettpinne-style, så leder Ole en samtale her på lørdag med Francesca Eliassen, som en ung ny filmskaper som også har gått I Kabelvåg, og som har en ny film den siste våren I Film fra Nord-programmet. Og det gleder jeg meg veldig til å høre på. Og jeg synes det kult at du tar den praten med henne, så det anbefaler jeg alle med å få med seg. Ole, igjen, gratulerer med filmen. Nå kan du liksom senke skuldrene. Nå lever den sitt eget liv rundt omkring alle oss som har sett den. Og jeg anbefaler selvfølgelig alle å gå og se den, hvis ikke de allerede har gjort det, her eller på kino. Og så ser vi frem mot den neste filmen din, hva nå enn det kommer til å bli. Så gleder vi oss. Takk for at du kom, og takk til dere som var her på Tromsø Bibliotek. Tusen takk. Takk.